God morgen. Jeg har på følelsen av at det er evighet siden jeg startet vloggen, og det tror jeg det er. Fordi at jeg har jobbet hver dag denne uka her, så har det vært Guro som liksom på en måte har startet den. Jeg står og ser om jeg kan finne det jeg trenger i kjøleskapet, fordi at Guro bestilte toast til frokost. Og nå har Guro vært så snill at hun har lagd frokost til meg, og lunsj til meg, og sånne ting hele uka egentlig. Så jeg bukker ikke nei. Så jeg tenkte at jeg skulle lage frokost til hun for a change. Men jeg ser ikke osten, fordi at han ligger rett foran trynet mitt. Herregud, det første man blir blind på øya. Det var alltid det mamma sa. Så da skal jeg sjekke på mandlene. De virker ikke helt tørre, men de skal sikkert ikke virke helt tørre heller. Så dette skal bli moro. Første julebaksten i dag. Jeg vet ikke om Guro forklarte det i går. Men holdt jeg på å si, for det første, appreciate morgenfrisyren. Vi skal jo ha bloggmess i dag, noe som vil si at vi skal legge ut en julerelatert video fra 1. til 24. desember. Alt av sånne der bokser og sånn som vi har, sånn som glossybox, munchpack, veggieboksen, alt det greiene der, veggiesboksen, kommer på en måte da i tillegg, så dere får noen ekstra videoer på grunn av, det blir jo ikke på en måte julerelatert sånn sett, men vi skal da ha, noe som vil si at vi skal ha en del videoer i desember, så vi må begynne å filme dem nå. Blog-serien kommer også til å være i tillegg, altså søndagsvideoene, noe som vil si at vi skal ha da hele den også. I desember så skal tema være baking med venner. Det er the working title som vi kaller det, men jeg tror det kommer til å være det som man heter. Det vil si at vi skal ha da en bakevideo da, hver søndag. Jeg må ha litt mer lys. Samme en venn, selvfølgelig. Den skjønte dere. En av videoene er sammen med mamma. Der Guro og mamma skal lage kransekake, og det er det vi skal gjøre i dag. Fordi at for det første så har ikke vi disse formene, de ringene. Så vi må låne dem av noen, og vi kan ikke låne dem rett før jul, for da baker jo sikkert de sine egne kransekaker. Så da er vi tidlig ute, pluss at vi skal være tidlig ute sånn at vi kan få en del av disse videoene filmet, sånn at de er klare til desember. Og hvis man da hele tiden må filme videoer, så liksom, vi kommer ikke da til å få tid til å nyte desember, og desember er liksom favorittiden min. Så det er derfor vi skal være tidlig ute da. Så nå skal jeg ta og så lage toasten til meg og Guro, og så skal vi faktisk ha gårde om ikke alt for lenge. For vi må innom tante Reidun og hente de formene som vi skal få lov til å låne, for hun er så snill å låne våre former. Og så har vi kjøpt blomst, for hun fylte 70 år forrige uke, så vi må ha med blomst to, sånn at vi kan gratulere henne ordentlig med dagen da. Vi sendte jo selvfølgelig melding til henne på bursdagen, men vi må jo gi en liten blomst også. Oi, det forsvant jeg. Og så har vi gryteklutter som mora til Siv har strikket til oss. Det synes jeg er stas. Da har vi kakeformene. Yes! Så nå skal vi se hvordan dette her går da. 18 ringer. 18 ringer. Jeg vet ikke hvor mange ringer den røra som jeg har funnet opp er beregnet til. Nei. Men jeg tror ikke det er 18, men det... Det får vi se. Ja. Nå bærer av gårde til det. Vi har så mye greier i bilen som må bæres inn. Og mamma kommer klokka 12, for da er hun ferdig på jobb. Så da får vi se da. Det her er da alt vi har hatt med. Oppi den så ligger all mat og sånne ting til det vi skal filme. Oppi her så har vi kostymer, sminke og en litt sånn DIY-stash som vi skal filme. Vi har med Mac'en, vi har med noe mat, kamera. Guro, vi tok ikke med tripoden. Crap. Men du må passe på å si ikke du tar for mye. Ja, ja. Eller noe av mamma sitt. Nei. Ja, det har vi gjort nå. Men skal du greie på noe? Nei da.
Skal vi se, jeg tror bare, hvis jeg klipper her, Gro. Vent litt grann nå. Du må tenke, nei, du må begynne forfra og klippe sånn. Jeg synes ja. Du bare skal klippe rundt det. Ja, men det er det jeg hadde tenkt da, men... men ikke, nei, men hvorfor brekker du armen? Ja, det kan du ikke klippe med andre armen. Nei, du kan. Ja, den saksa, den bare gnager. Ja, den var god saks. Skulle du kjøpt en saks opp igjen? Ja, det her er jo sånn som er inklimente hår da, ikke syntetisk drit. Ja, men det der er ikke hår, ikke? Neida, men gi meg to sekunder. Syntetisk drit. Da er vi snart klare til å filme første videoen. Jeg har fått klippt parikken til mamma til en annen video. Det er jo ikke den vi skal filme nå først. Vi har på en måte satt opp rekkefølgen fordi at på grunn av det er liksom venting på noen av oppskriften og sånn, så må man liksom begynne med det først, og så kan man gå videre til noe annet senere. Så nå driver Gjørestein kjøkkenet. Fått en veldig fin bakgrunn til matlagingsvideoen. Han har en utrolig kul lampe på kjøkkenet, men det var jo ikke akkurat noe sånn der, så lys det ble. Men det går. Og mamma er her, og Guro driver og setter inn i kjøleskapet. Vi så jo ut som vi skulle flytte inn her når vi kom, men sånn er det jo alltid når jeg og Guro kommer noen sted. Det ser jo ut som jeg skal flytte inn til mamma hver gang jeg kommer dit også. Så jeg hadde ikke med meg puta mi den gangen her da. Videoen er klar, eller ikke klar. Første delen av første videoen er filmet, heter det. Så på ingen som helst måte egentlig klar. Vi sliter litt med lyset, så jeg må prøve å se om jeg kan finne ut. Da må du i hvert fall stå der borte så jeg ser. Det kan se ut som lyset er litt bedre her. Men i verste fall, det lille som det er mørkt holdt her på, så får vi eventuelt bare ta oss og fikse i iMovie hvis det går an. Ikke for å bare være litt mørkt da, vet du. Du må få deg litt bedre lys. Huset ditt er ikke filmevennlig. Jo da, det er det. Det er bedre å stå her og ha plass enn å... enn å stå ut hos meg, for å si det sånn. Ja, altså, det er ikke noe bedre lys hos deg, det er det ikke. Så, ja, men vi bør ikke kaste dem. Nei, jeg skal ikke kaste dem. På mandag så skal jeg og kjæresten til IKEA og kjøpe stekeovn. Ja. Så det blir bra. Så nå skal vi lage suppe. Klar for lunsj? Å ja, veldig. For jeg er sulten. Jeg kom rett fra barnehagen, og de spiste varme ostesmørbrød, og jeg klarte å la være. Så nå er vi sultne og veldig spent på suppe. Ja, men vi må jo lage suppa først. Må jeg lage maten nå? Ja. Ok. Så du kan godt ta en sånn. Smak på den. Ja, ok. Og så sa hun med et lukt smil. Nei, posen er jo ikke åpnet, så jeg har jo ikke smakt. Men vi må vise frem det. Dette har vi fått i veggisboksen. Nei. Det har vi fått i Love With Food-boksen. Den her fikk vi i Love With Food-boksen. det er så mye bokser, så dere har ikke fått. Ja, det her er Caramel Apple Crisp. Noe som jeg fant ut at passet fint siden vi skal filme en del Halloween- og høstvideoer i dag. For ja. Det er sånn type sånn der... Skal jeg få lov til å ha den æren av å åpne hvis det går? Ja. Eller ikke? Jeg er innbrudssikker den her. Og så... Drit i da, for vi fikk ikke noe... Jo da, vi bruker tett. Oi, det lukter godt. Skal vi lage huppe i den her, kanskje? Den kan vi lage huppe i. Det lukter veldig kanel. Jeg liker ikke kanel. Jeg liker den ikke. Den var gode. Hva var det for noe? Altså, hva er det? Karamelleppelkrips. Krisp. Ja, men er det eple, liksom? Det er jo nesten som popcorn. Men det var godt. Nydelig. Å, herregud, ta det fra meg. Ja, men det var ikke så gæren smak for den, selv om du ikke liker det. Det var ikke karamellen. Karamellen var karamellen! Det var ikke kanelen som var sterkest i smaken. Nei, det må vi spare på. Oppi der, kåldagen oppi der. Den ble litt tjukk. Hvor skulle jeg ha det samme om du var varer? Ja. Hva synes du om suppa våre sammen med? Den var kjempegod. Mm. Det kunne vi. Ja, det kunne. Ja.
Så suppa kommer på mat på lørdag video på lørdagen da, selvfølgelig. Ja. Så nei, derfor har vi ikke vlogget, men... Veldig godt, og akkurat passe med allting, og det var med krydder vi traff akkurat. Det gjorde vi. Det må jeg si. Mm-hmm. Så det er også så fort gjort. Det gjør seg jo selv egentlig. Det, ja, det som tar tid er å skrelle gullerøtter og skjære opp. Ja, og det gjorde jo du, så det sparte jeg en tid på. Ja. For å si det sånn. For å si det sånn. Nå gjør vi klart, for vi skal filme siste del av Halloween-pynt-videoen, som kommer en dag. Jeg er ikke helt sikker på når. Men, så da får vi gjøre ferdig med. Pia går og har pyntet seg med skjelett, hodet, hva heter det? Oi, hårbøyle. Hva har du holdt med nå? Jeg skal ha ut minnekortet da. Men det var liksom lettere sagt enn gjort. Ok. Jeg tenkte dere skulle ha dem her å rulle på, jeg. Ja, det kan være lurt. For at dere trenger, de trenger jo ikke å ligge på det her. Nei, det er sant. Eller skal vi legge ned sikkerhetsstyr til for ja. Det renner over? Da trenger vi tre. Vi begynner nå å gjøre klar, for nå skal vi steke pjantetakeringene. Deien ser ganske bra ut, tror vi. Vi har aldri sett en grønnskakedei før. Det er en grov grønnskakedei. Ja, ja. Så nå blir det fullt kjør her. Her skjer det ting. Og de, altså, de har gått litt over stopp og stopp. Ja, nå hadde du... Jeg skulle si... Har Karen kommentert det nå? Nei, Stine. For dette er jo... De blir jo litt store. Mm-hmm. Og så formene forsvinner inni dem. Da driver vi og filmer. Vi har en video til som vi skal faktisk filme i det kostymet her, som dere får se ja, i dag når dere ser det her. Men jeg er da sadness fra Inside Out. Kanskje ikke. Det var faktisk en som hadde gjettet det i kommentarene på vloggen som dere så i går. Så, og det skal kanskje sies at, ja, jeg likte meg som sadness faktisk. Det gjorde ikke noe det. Det er litt sånn uvant å ha på seg briller, for jeg ser at telefonen skinner i brillene. Men det får gå. Og så syns jo ikke sminket sånn fantastisk mye med brillene på, men jeg liker å ha på meg briller, jeg. Jeg skulle jo egentlig hatt på meg briller litt oftere når jeg leser og sånn, men det skjer ikke. Så da går vi bort, og så sjekker vi hvordan det går med Disgust. Ew! Og så skal vi gå bort til sofaen, og så skal vi se hvordan det går med Joy. Hallo! Det går bedre med henne. Så nå skal vi filme Munch Pack Opening Halloween Edition. Så vi skal være da i kostymene. Det er derfor ikke vi har tatt av vårt parikker og sånn enda. For vi er ferdige med selve videoen til søndagen. Så den her ser dere på søndagen. Og nei, jeg liker meg som sadness, unntak det at det er en liten utfordring å være lei seg. Det må jeg bare si. Så da fikser vi litt på håret, og så filmer vi videre. Å, Guro lager middag. Guro lager pastaformen sin til middag i dag, så det skal bli godt. Har vi filmet i de siste 6 timene vel? Hvor mye er klokka? 7. Ja, så vi har vel filmet i 6 timer. Så det er litt greit å være ferdig også. Ja, det er moro. Men nå har vi tatt av parikkene, så nå er håret mitt rødt igjen. Så, men jeg så det at jeg syntes faktisk ikke den sminka var så ille. Nei. Den var, altså kanskje ikke til lilla genser, men hvis jeg skulle hatt på meg svart genser for eksempel, så kunne jeg faktisk hatt den sminka her. Herregud, jeg spacer ut innimellom på hva jeg skal si. Det er godt. Ringer til familie. Jeg er liksom bare sånn, hatt, hva hadde jeg hatt? Jo da, den sminka her var det snakk om, så da dere får jo se den i Halloween-videoen. Så nå gjenstår det egentlig bare å se og krysse fingre for at alt vi har filmet i dag har blitt bra, og at... Hæ? Den er jo ikke riktig på. Nei. Og at lyset ikke blir for ille og sånn. For det har vært litt mørkt til tider her inne, men jeg tror det har gått veldig greit. Så
nå skal vi bare spise, og så er det å ta turen hjem og kanskje slappe av litt grann før vi går og legger oss, siden vi skal på jobb i morgen begge to. Så vi må redigere videoen til våre da, men bortsett fra det, så kan vi slappe av. Nei, hvorfor jeg til den der lille? Gleder meg til å spise. Det blir godt. Ja, det er fantastisk. Trenger ikke å se på telefonen du utenfor, du har det ikke. Nei, jeg skulle si hvordan den ble. Åja. Ad! Hvor er telefonen min? I lomma mi. Her står det bare... Jeg skjønner hvordan jeg slår lyset. Her står det... Ja, men jeg skjønner ikke hva det står. Film the end, kos gjest. Ja, og det er filmlys. Ja, skjønner du. Men her er det. Hvorfor lyser det ut? Er det alarm? Nei, jeg tror det er... Jeg vet ikke. Har du trykket på det? Ja. Og det er natt. Ja, det er ikke det. Og det er... Ja, nei, jeg vet ikke. Da... Guru skal på Bad Taste Party, så har testet antrekk i dag. Ja. Noe som da forklarer hvorfor hun ser ut som det her. Selv om jeg synes den kjolen er veldig fin, ja, så jeg synes ikke det er Bad Taste Party. Ja. Den er bad Taste Party. Ja, men da hører jeg også hjemme på et Bad Taste Party. Bare det hadde vært mine normale klær da, tydeligvis. Men vi takker for en lang filmedag. Det var utrolig gøy å ha en YouTube-dag sammen med mamma. Det har vi aldri hatt før. Vi har jo filmet sammen med mamma og sånne ting, men vi har aldri hatt den YouTube-dagen som vi har da. Nei. Har vi aldri hatt sammen med mamma. Så det var veldig gøy å ha den sammen med henne, som sagt. Herregud, nå bare snakker jeg rundt meg selv. Jeg er trøtt. Jeg skal gå og legge meg. Jeg må vaske meg sminka. Ja. Men jeg synes faktisk ikke sminka mi var... Altså nå, vi står jo egentlig helt feil vei i forhold til lyset, men det driter vi. Ja. Jeg synes faktisk ikke sminka var så ille som jeg trodde det skulle være med blått. Så jeg må lære meg å bruke mer farger. Men før jeg nå babler i vei et kvarter til, så sier vi tusen takk for i dag og natta, og så ses vi i morgen. Vent, det var noen som hadde bursdag. Yes, vent. Noen hadde bursdag. Somebody, it's somebody's birthday. It's somebody's birthday. Whose birthday? Who knows? Hvem vet? Ingen vet. Au! Jeg har også fått en veldig fin kvise akkurat der, så jeg kan bare stå sånn. Men jeg ser at jeg har fått en kvise der også. Å nei! Og der! Nei, men jøsjenomma. Ja, ja. Det er ikke så vanlig. Der kommer frøkena tilbake, så nå har hun funnet ut hvem som har bursdag. Jasmin har bursdag 13. oktober. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Og så sier vi nå, da. Mwah!